Hei folkens, mitt navn er Multigurus, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min YouTube-kanal. I dag så skal vi ta enda en Try Not To Laugh Challenge. Vi er jo de der første folka som lagde den første Try Not To Laugh Challengen på norsk, altså prøv å ikke leve videoen. Som har fått veldig mange visninger nå, så tusen hjertelig takk for det. Så for å feire at vi har fått så mange visninger skal vi lage en til, men denne gangen så skal vi faktisk klare å ikke le. For vi lo ganske mye den forrige. denne gangen skal vi ikke le. Og jeg ser at kameraet rister veldig nå, for det står oppå veldig ustødig. I fixed the camera, så ok, her har vi funnet en video, som er Try Not To Laugh Funny Kids Fail Compilation 2016. Har du sett den før? Nei. Nei, da er vi good. Vi begynner nå. Det er sånn du kunne gjort. Å nei. Nei. Kan ikke komme til bunn. Det er faen egentlig. Det lo litt. Det lo litt. Det går bra. Fruit ninja, go. Hvorfor prøver man det der i det hele tatt? Jeg vet ikke. Hvertfall det der? Hva er poenget med det? Nei, du ser han har skills da. Dette går bra, vet du. Hvordan han liksom skal lande? Okay, ready? Du har faren bare. Trust me, he can do it. Åh. Jeg lo akkurat ikke. Det ble hørt i trampolina. Og det er rask, gutte. Hurry up. Det så vondt ut. Hvordan, hva er det der? Jeg husker noe som noen får få i huet. Oh no! Det var uflaks da. Nå lo jeg bare at det var uflaks, ikke at det var morsomt. Det var ikke morsomt. Hallo. Han tappte. Du tappte? Nei. Jo. Det var jo ledd. Du lo. Det skjer hvem som ler mest. Jeg har ikke ledd det en gang, jeg. Nei, men det er lenge, jeg har ikke. Det er ikke lov å kile. Jeg er juks. Thank you.
Here we go. Sound like rodeo. Rodeo, rodeo, rodeo. Darn it! One more time. Og du, da vet du ikke går bra, da. Do your somersault. Oh! Okay, it's recording, yeah. Får han korken midt i trynet. Riley! Ja, så var det deg, altså. Så bare løper han. Dette er vanskelig, dette er vanskelig. Men jeg har klart det så langt, i hvert fall du har ledd en gang da, men... Nesten, ja. Det er nesten sånn 10 ganger. Nesten, ja. Men nesten er jo ikke ledd. Ok. Det kommer sånne lyder ut av meg, i stedet for at jeg ler. Hva er en blå Mario-t-skjorte? Hvorfor er det en blå Mario-t-skjorte når Mario er rød? Det vet jeg ikke. Midt i trynet. Hvor lang er den videoen her? Har du ikke skjønt at det er vann? Magen min romler. Ikke frykt. Ah! Ah, det der kommer ikke gå bra. Hva er det han skal? Ja, men vifta er oppe i taket for en gang. Jeg kan føle det. Der ja! Det er trist ansiktet. Nei, jeg lo! Nei! Ah, vi suger til å spille det spillet her. Eller... Vi suger til deg, Mikael. Vi gjør det. Se på. Hold on,
Det var videoen. Du lo to ganger, du. Du lo fire. Nei, jeg lo bare én, tror jeg. Hvis jeg tok feil nå, så får dere i kommentarfeltet bare kjefte på meg. Det var vår prøve å ikke le video nummer to. Jeg tror jeg klarte å vinne, fordi jeg lo én gang. Sånn, jeg lo. Jeg er ikke sikker, men altså, det får dere i kommentarfeltet bestemme, eller whatever. Så tusen hjertelig takk for at dere så på vår prøve å ikke le video nummer to. Hvis vi klarer å nå like mange visninger som forrige gang, så blir jeg overrasket. Men uansett, ha en flott dag videre, folkens. Har du lyst til å si noe? Du sa ikke så mye i forrige video. Del med alle vennene deres. Oh yes, share. Yes. Ha det.